En ny spennende V76-omgang venter fra landets hovedarena. Vi skal ha duell her I studio mellom Espen og Hasse. Og Espen, du var innom det før vi gikk på her, at du har I hvert fall en del banker-alternativer den omgangen. Ja, på forhånd så ser det sånn ut, men vi har gått I den fella her før, og må ha mer enn nok på å klare 7 etter 3, så vi får prøve. Jeg har tro på bongen I hvert fall. Det bra. Hva med deg også? Har du tro på din bong? Absolutt. Som vanlig, holdt jeg på å si. Men jeg spiller... Ja, det en liten sjanse å ta, en banker vi kommer til etter hvert, men som jeg har kanontru på. I en spillmessig ganske ja, interessant omgang, hvis noen av disse favorittene skulle felles. Ja, spennende det. En sjansebanker fra deg senere. Vi får din sjansebanker på direkten, Espen, nummer 7, Lomeperla. Ja, prøver oss med en gang, og tror det en god sjanse også. Hesten var bra sist på Sørlandet 17. September, og gikk fint I mål da, ble toer bak Magnus Otello. Løpet Før det gikk hesten et kjempeløp etter å ha tapt litt fra start. Vi kan se på det løpet fra Sørlandet nå. Nå først 34 ble tida på Lomeperla. Har ikke noen mulighet til å følge Magnus Otello, men I det løpet nest I Drammen så feilet hesten en del fra start og gikk I 27-28 fart de siste 1500 meterne. Det var klokka her og har litt moral det noen ganger. Så jeg tror det en veldig god sjanse for at nummer 7 Lomeperla tar det. Det urutinerte hester og sånne ting, derfor så blir det en sjansebanker da I V76-1 for min del. Mm. Altså, du strør på litt her. Ja, men jeg enig med Espen I det han sier om nummer 7 Lomeperla, at det resten man skal gå kort på, for hun har et veldig fint spor I Volta, og har egentlig vært bedre og bedre for hver eneste start nå, var god I sin siste start som Espen akkurat viste oss. Nummer 4 Peppjerka, fra trangt spor, kommer den feilfritt ut, så tror jeg den faktisk med å kjøre om den innledningsvis, for en fin posisjon, og derfra også har en bra mulighet. Det samme gjelder nummer 3 Lykkegida, 2 Spanko Sila en garderingshest for meg, det samme med 10 Lego UN og nummer 9 Aure Viking. Men nummer 8 Rappnor, den var egentlig veldig god ved seiersløpet Østersund nest sist. Selv om ikke motstanden var den tøffeste, så galopperte hesten 1300 fra mål. Kom veldig fint tilbake da og viste at det bor en del fart I Rappnor, som stammemessig den sterkeste I det løpet her. Med Nordli Svarten og Tuvrappa som foreldre, så jo dette helsøsken til Nordli Rappen. Og Tuvrappa har blant annet levert Jervsørappen ved siden av, hvis man skal gå dypt I det. Men jeg går brett ut, da jeg ikke så sikker på Lomeperla. I forholdsvis urutinert, etc. Må kanskje komme foran også I mine øyne, så ja, jeg garderer. Men det vel en brukbar sjanse for at hun kommer seg foran her, Espen? Ja, litt usikker på det. Var jo kaklet litt I travet fra start Nessis, så han tok det veldig rolig ut sist høytånd, men etterpå, når hesten går I 27-28 fart de siste 1500 meter, han har det på klokka mi, da holder det lenge til å ta seg av det her, så uten UL så det en god sjanse uansett. Ja. Ok, da går vi til V76-2, som vi skal se, så dekker begge opp 7 Donatomite, som I hvert fall nå da, klar favoritt. Det innsatsen sist som gjør at du litt usikker her, Espen? Ja, helt klart. Det jo det. Det gikk noen knallløp I sommer, nummer 7 Donatomite, som var voldsom da, faktisk. Jeg synes at nummer 6 Pebbles I måned kunne hatt den på, som et objekt, avsluttet veldig bra sist, I løpet som Motor av Folo også satt litt fast, så... disse hestene her med AP2 divided by zero, det var ikke tomt når hesten feilet I Göteborg sist på OB. Kan kanskje ta teten her, det liksom fjerde hesten min, men 6 Pebbles I Moni, den objektet, og så det 7-8 som må påsynes, og så det 2 divided by zero som blir hest nummer 4 på bongen. Mm, og du ganske enig her, skjønner vi også. Ja, men jeg tror det holder lenge faktisk med en låse løp her, og da tenker jeg på 6 Pebbles I Moni, nummer 7 Donatomite, etter at begge to møtte sist på Bjerke, og som du allerede innom, Donatomite med Vidar og Hop I dette løpet, svak for dagen, var ikke lik seg selv kontra Åby og Aksvalla tidligere I sommer. Thor Borg han kjørt litt innvendig rundt den siste svingen med Pebbles I Moni, som avslutter godt ute I banen her. Jeg synes han gjør det bra. Dipsy Dream vinner dette løpet. Som har vist strålende form over lang tid nå foran Bruno Di Quattro, men Pebbe Simoni med dette løpet I kroppen da, for det var jo en del uker siden forrige gang han hadde startet, så har jeg veldig bra tro på han. 8 Rafolo står jeg over da han har fått spor 8 denne gangen her. Nummer 2 divided by zero tror jeg faktisk fort kunne vinne hvis ikke galoppen hadde kommet når proppene ble dratt på OB sist, men jeg står over han til jeg ser at han presterer javnere over tid, så 6 Pebbe Simoni, 7 Donatomite tror jeg en veldig bra lås I omgangen. Mhm. Du kan få fortsette du, altså I den tredje avdelingen her, for her kommer ditt første holdepunkt for dagen, 10 Eldus Odin, en banker for deg også, CVS, men du velger å kalle en alternativ banker, mens et holdepunkt for deg altså. Mm. Jeg ser han har sett I notatene mine. Neida, men Eldus Odin motstandsmessig har et helt riktig løp på papiret. Jeg tror rett og slett han vinner dette feilfritt. Det galoppen imot, sånn som jeg ser det for Eldus Odin sin del, som var veldig bra I derbykvalifisering tilbake igjen tredje sist. Da sitter han vel
ja, noe fast mot tøffe hester I kvalet som Odd Nodin vant. Var god til seier gangen etter, og så sitter han noe fast med litt krefter spart. Var veldig fin I målgangen I løpet som Horgenlyne vant på Bjerke sist. Og motstandsmessig da kontra de siste startene. Flere klasser ned. Han har et gaveløp på papir I mine øyne. Mm. En alternativ banker, velger du å kalle det, Espen? Ja, fordi jeg helt enig at hesten har et veldig fint løp. Og så har den blitt litt mer stabil nå, og litt mer til å stole på. Det var ikke det før Tiel Sodin, og det løpet sist var bra. Da det jo Spang Express nummer 1 da, I dette feltet her, som sitter I lederyggen underveis med Sagolen, og klokka begge hester går 24,5 siste 800 meterne Elio Sodin, mens Spang Express går 26 litt I overkant, så det var en bra prestasjon av Spang Express også, som litt for lite spilt I forhold til de andre her, synes jeg, men nummer 10 Elio Sodin, den tror jeg vinner. Mm. Ja, det bra det. Da går vi til V76-4. Altså, du skal strø på omtrent hele butikken her. Det noen hester du vil trekke litt ekstra fram? Jeg synes det et vidåpent løp hvis de mest betrodde roter seg bort. Og da tenker jeg på nummer 9 Alessandra, som var veldig bra på Biri. Trava 26,5 ved seiersløpet fredag. Men har et trangt fjerdespor. Nummer 11 Fløya kommer ut etter pause. Viser den noe av det den gjorde her I sommer, så har den en kjempefin vinnersjanse fra et springspor. Det samme med nummer 12 Gomnes Hans Teme. Den håpløst usikker. Bak disse tre synes jeg det vidåpent I løpet, og da strør jeg på det jeg har råd til. Jeg måtte kappe hestene 3, 10 og 15, rett og slett fordi at vi skulle prøve å ligge rundt 500-lappen her. Så jeg synes det vanskelig å trekke fram noen gode objekter feilfri. Nummer 2, Teknoblondi, kan jeg løfte litt fram faktisk. For nå står den 20 meter foran de antatt verste konkurrentene, og med en feilfri innledning for Teknoblondi, så kan det gå. Mm. Du velger også å bruke litt penger her, Espen. Det må man kanskje I det løpet her. Ja, 11 Fløya var jo god, gjorde noen gode løp, kommer ut etter litt pause. Nummer 9 Alessandra, den vant jo på Biri nå 15. september fra Tet på en sprint da. Gikk en 26,5 tid da og var god. Veldig bra. 12 Gomnes Hans Teme, den har vi prøvd å få inn hele tiden, og det vanskelig. Der kommer det galoppene som perler på snor. Du har strekhestene, 2 Teknoblondi som har sluttet 28,5 siste 1000 meteren sist, 4 Stina Mi. Også stå fint inn her og få Raustål opp for andre gang. Ja, 7 Prinselinde en hest som bedre enn raden, og 6 Tyretroll, de gikk imot hverandre sist, da hadde vel 7 Prinselinde vunnet hvis ikke galoppen hadde kommet. Tyretroll får hop opp gang nummer 2 her nå, så leiter litt, men jeg går litt tynnere enn Hasse, men jeg må også faktisk 2 Teknoblonde, det kan gå faktisk. Ja, ok, da sier vi at det objekt I løpet. Mm. Ja, da går vi til V76-5 som for stallansatte. Espen, du skal ha på litt tester her. Hvem favoritten din I løpet? Jeg veldig nære på å spille banker på nummer 10 Going Trans her. Jeg gjorde det og gikk på en smell for et par runder siden her. Men hesten var veldig god sist. Rett og slett kanongod fra døden. Så da fikk jo Spicy Boss et hest nummer 2 da nå. Et mye billigere løp og gikk forbi. Men 10 Going Trans her var veldig god. Så det første hesten på bongen. 4 CSS Sugar, den hadde vel... Ja, det gikk et kjempeløp I Darby-kval, rett og slett, og nærmet seg litt foran der. Hadde vel I hvert fall blitt nummer 5 og gikk vel glipp av en 14,5-tid cirka på 2600 meter. Forbedret så det holder. 6 Black Track Rich fikk et litt tøft løp sist, og stummet litt til slutt, men gjorde det bra. 9 Russell Street den gikk voldsomt ned på oppløpet, og 7 Freie og Bonanza kan faktisk klare tateten. Det ikke så, jeg litt usikker om som tar teten her, men den kan faktisk klare det hvis Tvedt kjører til litt. Så jeg bruker noen hester I V76-5, selv om nummer 10 Going Trans et nære 12-punkt. Mm. Hvor sikker du på å komme igjennom på din lås her, Hasse? Jeg føler det for det første så har jeg den beste hesten på kupongen min, og da tenker jeg på nummer 10 Going Trans her, for leverer den 90%, og hvis man sier at det Jarlsberg løpet tredje sist var 100%, leverer den 85-90% nå, så vinner den det løpet her. Og jeg legger veldig vekt på at han nå har fått et bra løp I kroppen, som han gjorde sist, når han ble toer bak Spicy Boss. Nummer 6, Blackjack Reach, den hesten som jeg synes veldig fin form, for det første, og ikke minst har utviklet seg mye nå etter tøffe løp I de, blant annet de 2 siste innsatsene, så synes jeg den hesten har en formkurve og en utvikling som peker veldig rett vei og står I første rekke her, og jeg tror at han kan... hvis han detter ned riktig på det, så har han en kjempesjanse. Men avhengig litt hvordan Magnus Stein Gunnarsen tenker med Going Trans her, om de føler at hesten klar nå etter å ha fått et løp I kroppen. Så 6-10, det tror jeg de to beste hestene, eller de to hestene med best vinnersjanse I løpet. Så det garderingshester som Espen innom utover det, men jeg har bra tro på min lås. Mm. Her jeg ikke helt enig. Da skal jeg bruke 2 hester, så jeg har brukt kanskje en annen. Ja,
Pongen deres blir I hvert fall ganske, ganske forskjellig I dag. Nummer to, Above From The Hest, den har vunnet sine to siste starter og blir en banker for deg her, Espen, I den sjette avdelingen. Blir det, rask ut, og jeg tror hesten tar treten, møter nummer fire, Really OK, som en kapasitetshest, og ble feil I hoppet derby-finalen, men to Above From The Hest, det har lukta litt svidd egentlig, synes jeg, allerede fra når hesten ble diska fjerde øverst, eller fjerde siste starten. Og tok jo teten her fra spor 7 da, var det, siden det var en strykning, så kom vi fort ut, her det tetgaranti, mener jeg, og det en veldig god sjans. Selv om nummer 4 Rilly OK bra, så tror jeg ikke den vinner fra utvendig, jeg tror høytomt får dempa litt her og vinner ved 766. Mm, men Rilly OK, det en av de du skal på altså? Ja, jeg garderer Above From The Hest med gode hester først og fremst, for det ikke vanskelig å finne noen svakheter hos favoritten. Nummer 4, Really OK, vant sitt hoppederby-kvalifisering og var bra der, så reivde han noen sko sist, og det slo kanskje ikke heldig ut, selv om kanskje ikke det var, hadde alt å si for galoppens del, men Really OK på sitt beste mer enn god nok til å kunne vinne dette løpet. Nummer 11, Donna Donna, den leverte gode løp sist den var I Norge, det var I forbindelse med Oslo Grand Prix helgen I juni, da var hesten 3-ritt V75 løp bak Stella Newman. Så har hesten gjort egentlig veldig gode løp I startene I etterkant av det, og jeg tror at hesten nå kommer ytterligere forbedret kontra sist vi så han I Norge. Veldig god fra dødens posisjon sist, Tom Erik Solberg opp på Donna Donna nå, og det hesten jeg kanskje setter først imot nummer 11, eller unnskyld, mot nummer 2 Above From The Hest, og så kommer Really OK på det den I utgangspunktet kan. Da. Så de tre hestene spiller jeg I V766. Mm. Du kan få fortsette, Hasse, I finalen, for her kommer bankeren du skrøt av innledningsvis, nummer 4, Trollsolen, som ble sjette I derby sist. Hvor bra var innsatsen? Kanon! Det var rett og slett en veldig bra innsats av Trollsolen, som jeg nå fortjener å få en seier I den åttende starten for året, tror jeg også den første seieren kommer. Vi kan se på innsatsen som han leverte I norsk kalvblåsderby sist. Han har spor 8 med Magnus Tein Gunnarsen ytterst her, og vi ser at det blir kjøring innledningsvis mellom Odd Nodin og Mjerse Pegasus på innsiden. Magnus Stein Gunnarsen blir virkelig hengende her rundt den første svingen, og han får tredje spor rundt den første svingen her med Trollsolen, kommer seg etter hvert ned bak Villprinsen og foran Villsolen her, og da kommer han etter hvert fram I fjerde par innvendig. Så langt så har han jo fått I utgangspunktet en tøff reise, selv om han ikke har blitt forsert mye. Så kan vi ta igjen hestene på siste borte langsiden, hvor Han sitter her I fjerde par innvendig, Pyrmo på vei utover, Odd Nodin har ligget tredje par innvendig, og her begynner Odd Nodin å kjenne det, og det gjør sitt til at han mister fart, han mister litt framgang godeste Trollsolen, og han må begynne litt på ny igjen. Så tar vi oppløpet, for nå tenker man at det nå det vel nesten over for Trollsolen, så kommer han helt ytterst til venstre her, Kjetil Jøstad med Villsolen med hvite bles, og så Trollsolen da på utsiden her, og det oppløpet han leverer, hvor han henter lengder på en så god hest som Mo Tjalve, som riktig nok har fått et tøft løp, synes jeg veldig, veldig sterkt. Han får med seg sjettepremien I derby, og bra I kvalifiseringen, gangen før der, så taper han for Brottnesfax, som han møter nå, men da han spor på innsiden av nummer 6 Brottnesfax, og sist de møttes, så galopperte også Trollsolen, men gjorde et veldig fint oppløp I etterkant. Nå føler jeg det virkelig klart for Trollsolen. Og skal være helt ærlig, så frykter jeg faktisk galoppen mer for Trollsolens del enn hva jeg gjør mot konkurrentene 6 Brottnesfax og 10 Horgenlyne, som de verste. Jeg har kanontro på at Frode Hamre som trener tar seg av V76-7. Ja, du ikke like sikker, Espen. Jeg ser du står og noterer litt der også. Nei, jeg noterer ikke. Jeg har helt enig med oss igjen. Nummer 4 Trollsolen også kunne vært et holdepunkt for min der. Men jeg begynte å kikke på kvalen og sånn. Så en hest som ikke rørt helt av. Nummer 7 Bolodin, som var knapt slått I kval og ikke fikk en mye tøffere løp da enn nummer 4 Trollsolen, som absolutt har hatt stigning, og det den jeg setter først på bongen. 6 Brottnesfax, 10 Jorgenlyne, Heidi Moen-duoen der. De har vært gode dem også. Jeg må ha på dem. Og så synes jeg at kanskje nummer 5 Tangenbraute kan klare å få tett. Og at nummer 3 Strikkeprinsen av og til leverer pangløp, så det blir på en måte litt sånn strøhester, men 4 Trollsolen, det første valget mitt også. Mm. Det ble litt forskjellig der også. Ja, det gjorde det. Ja. Litt sånn Above From The Hest mot Trollsolen på ja, en måte. Bongene ble forskjellig. Ja, men dere var egentlig ganske enige, men bongene ble ganske forskjellige. Ja, vi tok forskjellige valg. Det valget, vet du. Ja. Det ikke lett det der. Får håpe en av dem går inn da. Eller begge. Eller begge. Kan det gå? Nei, det går ikke. Det går ikke sikker på, men se på det. Det masse forskjellige banker. Ja, du har rett, det kan gå likevel. Det bra. Følg oss I hvert fall fra 17.30 på onsdag, for da starter vi sendingen I forkant av omgangen.